så var jeg altså litt omstendelig og sånn, men jeg var egentlig helt med, så hele veien ned egentlig gjorde ingen feil, så jeg egentlig veldig fornøyd. Junioren ga full gass gjennom hele løypa og kjørte inn til et noe uventet NM-sølv. Det kom på en stor overraskelse egentlig. Jeg kom I mål, så var jeg ganske langt bak, så jeg bare tenkte at oi, var jeg så langt bak, tenkte jeg. Men så viste det bli et veldig bra resultat, så jeg kjempefornøyd. Ikke like overraskende mestret Smiseth Seiersted den tøffe super-G-løypa best og klatret øverst på pallen. Ganske sånn utfordrende egentlig til å være NM-løype, så synes jeg det bra. Det veldig fin snø, så man får veldig god følelse, så jeg var egentlig veldig fornøyd bare med at jeg hadde en god følelse. Det alltid gøy å stå på ski.